Kommer gå bra. I can do this. Jeg heter Marian. Jeg 27 år, og jeg kommer fra Kolbotn. Du skal puste. Puste. Det å være først ut foran 100 mennesker som i musikkbransjen, som har akkurat den samme lidenskapen som jeg har. Litt skummelt. Tenk hvis vi får en sånn disco-denge, at vi er opp og danser. Ja. Jeg håper at jeg setter standarden, da. Jeg vil få alle opp å stå. Det målet mitt. Oh, now that's a dress. Oi, og med en liten swag, yes. Hallo, alle sammen. Mitt navn Marian. Det så utrolig gøy å treffe dere, endelig. Og jeg håper dere reiser dere opp og blir med. Mm-hmm. Yes. Første mann ut. Kom igjen nå. Vente til lyset forandrer seg før de kan stemme.